heter Oliven Tetska. Og jeg heter Melin Vesterhus, og vi går på bygg- og anleggsteknikk. Med studieforberedende her på Tangen videregående. Så nå er vi inne på det vi kaller Otra-verkstedet vårt. Så her er vi i klasserommet. Vi er i halvparten av uka. Og det som skal bli betongverkstedet og tømringsverkstedet. Her har vi satt opp stendere som går med 60 cm mellomrom. Og så har vi satt på gipsplater ut forbi det. Ja, og så skal vi sette opp sånne OSB-plater rundt da hele verkstedene. Så det blir veldig fint her til neste år. Det som er spesielt med denne linja er at vi får realfaglig matte og fysikk. Som gjør oss godt egnet til å søke videre på ingeniørstudiet. Ja, så nå sitter vi inne her i klasserommet vårt på Otra-verkstedet, som vi er i halvparten av uka. Men som vanlig så sitter vi også inne på skolen i 5. etasje og har de fagene Melvin snakket om. Og med det så får vi blanda inn det praktiske fra bygg og anlegg og det teoretiske fra studiespesialiserende. Det beste med å gå her er å få studiespesialisering med mindre teori. Det er jo at det blir en blanding av praktisk og teori, som jeg føler at det blir en litt mer spennende skolehverdag. Nei, det beste med å gå på linje her er jo klassemiljøet. Det er jo kjempebra, og læreren og alt liksom. Det er bare så bra. Jeg synes det hørtes veldig spennende ut å ha både de studiespesialiseringsfagene, den vanskelige matten og det praktiske. Jeg er veldig enig. Jeg søkte også for jeg synes det virket veldig spennende å kunne ha en mer praktisk arbeidsuke som gjorde at jeg også fikk studiespesialiserende, som gjorde at jeg kunne gå videre på neste studier. Og jeg var jo ganske interessert når vi begynte å bygge hytte selv med dette med bygg og hvordan det fungerte, så jeg er veldig fornøyd at denne linja ble startet akkurat det året jeg skulle søke på videregående. Jeg trives veldig godt her. Vi er jo nok så liten klasse. Men til neste år så håper vi jo det skal være 20 stykk. Det er jo litt mer enn det vi har på vanlig bygg, men det er jo mindre enn det som i en vanlig studiespesialklasse. Så det er jo fordi at alle skal få hjelpen de trenger, og alle skal få lært alt. Jeg har møtt veldig mange fine folk som, her, som arbeider hardt i bakgrunnen. Så det er en veldig fantastisk gruppe, og jeg har blitt ganske sammensveiset så å si med en gang. Hvis du er glad i matte og fysikk og har lyst på en litt mer praktisk hverdag, så er denne linjen her perfekt for deg. Lykke til med valget, og vi håper vi ser deg her til neste år.